ich hier freiwilliges Tempo. Ja. Will du haben, Leiter? Nein, sagt du, ich habe, Herr. Ingenieur. Jeg er altså Olav Tveiten. Jeg er leismann i Vallis Hettestad. Ja, så er Hevergrengard, ja. Ja, det er matros Even Thorsen av Briggen Kiel her. Ja, god dag. God dag, ja. Hvordan mener du dette kommer til å gange? Ja, det skal gå bra, sier du. Ja. Vil du kanskje skal hilse på lensmann? Det er teit lund. Ja, det er Olav Tveiten. Hvor på gjerne?